Dette her kommer til å bli et forrykende show. Gled dere. Mind blasting. Sommer 2019. Jeg har tatt tog til Sundsvall, og så går jeg hjem til Trondheim. 600 kilometer i 30 dager. Og det er den beste turen jeg noen gang har hatt. Og den med lavest klimautslipp. Litt bakgrunn om meg og byen Trondheim. I 98 så var jeg her som en backpacker. Da var jeg turist. Både Norge og Trondheim var en tilfeldighet. Men så kom jeg med tog fra Østersund til Trondheim. Og traff mannen min som er norsk. Så siden 2003, da ble jeg innbygger. Da kom jeg flyttende som en inngift. Og trives utrolig godt i byen. Jeg kommer fra Taiwan, som sagt. Jeg skriver blogg om kinesisk om Trondheim. Og en bok om nordisk livsstil. Så i 2019 tenkte jeg på tide å prøve en ny identitet. For 2 år siden så var jeg i Japan med søsteren min og prøvde en liten pilgrimsvandring i Japan. Og jeg vil gjerne ha en tur for meg selv. Og første pilgrim er nesten som første maraton. Du må spare det til en spesiell opplevelse. Da må jeg nesten gi det til Trondheim. I Trondheim kan du jo finne St. Olav overalt. Vi har St. Olavs hospital, vi har Olavshallen. Sønnen min er født i St. Olavs hospital. Han var faktisk døpt i Nidarosdomen. Så det er noen ting som er spesielle. Og jeg bor på øya, nå graves det. Så kanskje en havbro til St. Olav skal graves fram. Og vi på Dix så er det også masse ting som skjer der. På Klemenskirke. Men i middelalderen så alle veier i Norden førte faktisk til Nidaros. Hvorfor forsvant den tradisjonen? På grunn av reformasjonen. Så det var veldig mange arbeid som ble gjort for å gjenoppreise den tradisjonen. Av de turene som førte til Nidaros, så valgte jeg St. Olavsleden som min pilgrimsreise. Helt fra Selonge, eller rundt Sundsvall til Trondheim. Fordi at det er den første veien jeg kom til Norge med. Hva er min motivasjon egentlig? Hvorfor gjør jeg det? Først og fremst har jeg hørt så mye om det. Jeg bor i pilgrimsdestinasjon. Jeg ser merkingen overalt. Jeg er nysgjerrig. Så vil jeg gjerne bruke litt tid til meg selv. Både fysisk og mentalt. Men så er jeg faktisk utrolig bestemt. Dette vil jeg gjøre. Men samtidig er jeg utrolig usikker. Jeg har aldri gått så mye før. Hva hvis jeg går meg vill? Hva hvis jeg blir skadet? Hva hvis jeg... Ja, hvis det været er dårlig. Men jeg begynte turen fra slutten. Det var litt spesielt da. Jeg gikk en prøvetur med mannen min, og han sa det var nesten som du leste en bok med den siste siden først. Men det gikk jo egentlig ganske greit. Så det var den dagen jeg gikk til Trondheim S for å ta tog. Så Sundsvall var faktisk der jeg gikk fra, men den leden begynte faktisk fra Selonger. Det var der St. Olav, eller Olav Haraldsson, han kom tilbake til Norge etter Russland, og så landet til der, og gikk tilbake til Stiklestad. Så det er der turen begynte. Heldigvis da, noen av bekymringen var ikke så real likevel. Det er merkingen overalt. Det er ikke så vanskelig. Jeg gikk merke vil. Så det er utrolig bra. Og jeg gikk gjennom all slags mulig natur. I skog, innsjø, asfalt, alt mulig. Det var mange venner, faktisk. Mange, 3 venner på veien da. Jeg har 2 avtalte venninner på tur. Sammen med meg, en fra Østersund, en fra Stiklestad, så traf jeg han Dennis på vei og gikk 150 kilometer sammen. Gjestfrihet langs veien var det mye av. Jeg bodde hos veldig mange trivelige svensker og nordmenn av alle slags. Så de lagde mat, vi hadde masse koselig prat, så det er liksom som pilgrim ble jeg tatt veldig godt vare av. Det var utrolig mange prøvelser, både fysisk og mentalt. Først og fremst hadde jeg min freak-out-day. Jeg ble super-nervøs den ene dagen på grunn av regn.
Noen ganger så er du slåsliten når du begynner å starte krypfart. Du må liksom gå så sakte som mulig. Og noen ganger så er det utrolig kjedelig på asfaltvei, så du må underholde deg selv. Men det var utrolig mange høydepunkt og pilgrimsmagi nesten. Akkurat når jeg ville ha lunsj, så dukket opp en sånn benk out of nowhere. Og så hadde jeg min bursdag ferdig ved Sveriges største foss. Og så fikk jeg en stykke kakestykk på en måte, ja, på bursdagen min. For faen noe av betyr gangavstand noe annet. Det var ikke 60 kilometer, det kan være 600 hvis du har god tid. Og så lærte jeg at jeg må senke føttene mine i kalde innsjø eller vann så ofte som mulig. Da kan du gå mye lengre. Så hjem betyr måloppnåelse denne gangen. Jeg kom fram, heldigvis, i vel tilstand. Så fikk jeg noen souvenir i form av både pilgrimspass, mange stempler og Olavs brev. Så det er noen gode minner. Så nå er jeg ready til å gå all in som Trondheims innbygger. Min kjærlighetserklæring er min første tattoo på kroppen min, på ankelen, av den der merkingen som har fulgt meg hele veien. Jeg skal være pilgrim for livet, har jeg bestemt. Så miljøpakken faktisk har det rett. Vi må alle gå mer og leve bedre. Og jeg er ganske sikker på at jeg er fortsatt på vei, og livet er en pilgrimsreise. Vi skal ta et steg om gangen, og en dag om gangen. Og vi skal ha det så godt som mulig, alle sammen. Tusen takk. Tusen takk til Shinyu.